alle sammen, og hjertelig velkommen til en helt ny video på min kanal. Så er dette her bra? Jeg sitter på et rotete rom som ikke er mitt. Skal lage en innkjøpsvideo fra London. Så til dere som ikke vet det, så var jeg i London nå fra 29. til 3. juli. Og der kjøpte jeg selvfølgelig litt grann. Jeg har fått så mange forspørsmål om jeg bare ikke å lage London nå. Så da har jeg tenkt å gjøre det. Jeg kjøpte ikke mye. Liksom de tingene jeg kjøpte var mer sånn expensive shit. Og jeg kjøpte ikke noe sminke eller noe, så det her blir bare klær. Så ja. Vi kan egentlig bare starte med den der skjorta jeg har på meg nå. Den er fra Urban Outfitters. Jeg er ganske sikker på at den er fra. Og den er nok i small, jeg er ganske sikker på. Og jeg sier ikke small fordi jeg er stolt av den small. Jeg sier small fordi sånn at dere kan se hvilken størrelse dere skal ha da på meg. Hvis dere skjønner det. Ja. Ja, så vi skal se om jeg har noe annet fra den butikken, så jeg slipper å liksom ta mange forskjellige ting. Fordi det hadde vært veldig nødvendig å si mange forskjellige ting. Ja, greit, tror jeg. Ja, den andre tingen jeg kjøpte fra Urban Outfitters var den her. Som ser ut som en BH, ja vel. Nei, det er ikke noe BH, det er faktisk en topp du skal gå med og være litt sånn, det jeg liker å kalle det. Neida, jeg tuller og viser frem hud, og jeg synes hud er kjempeflott. Så den ser sånn her ut, og sånn her bak. Og det er egentlig bare en sånn kort topp å ha med hva som helst, egentlig. Jeg liker å ha det med waist av shorts, eller skjørt, eller bukser, eller hva enn. Jeg er veldig fornøyd med den. Den gikk jeg med en dag, sammen med et hvitt skjørt, fordi det var så varmt at jeg fikk ikke puste. Altså, det var jo helt syden nede i London. Det var jo 30 grader rart. Men jeg klager ikke. Her har jeg ikke prøvd den. Jeg husker ikke prisen utenom på de som er lappen oppi, sånn som den her. Det er en kjole fra Fila, som er sinnssykt fet, synes jeg. Altså, det ser litt ut som sånn, «Hi, I'm working at NASA. What can I help you with?» Nei, ikke greit. I hvert fall, det er en grønn og sånn gul-hvit kjole som er ganske stram. Og den her kostet 45 pund og er i small. Ja, og så kjøpte jeg også den her på Urban Outfitters. Og det her er en genser som ser sånn her ut. Den har sånn her på siden. Så er den sånn veldig cropped. Og den her kostet 42 pund og er i small. Og jeg likte den egentlig veldig godt. Den var liksom, jeg har ikke hatt noe sånn her, så jeg ville ha noe sånt, ikke sant? Nei, sier du det? Det var veldig originalt av deg å si, ja, André. Oh, don't mind my trashy nails. Jeg har en hånd med bare korte negler, og en hånd med bare lange. Så kan vi gå over til Pull&Bear, for der kjøpte jeg veldig mye. Fordi der var det jo faen meg billig, det var jo helt ville dager der. Og da var det først den her, som jeg mener var til 7 pund, som da er ca. 70 norske kroner. Den ser sånn her ut. Det er bare en hvit sweatshirt, bare at det står Natural Vibes Lost Forte. Så litt sånn fet ut. Litt sånn, ikke mainstream ut, men mainstream. Ja, samme det. Og den her er veldig small den nå, tenker jeg. Og så var det jo helt crazy med bukser der, som var sånn billig som... Jeg tror alle buksene kostet 150 kroner, eller 15 pund. Så har vi først den her. Den ser litt ut som en pysjbukse, jeg vet. Går inn i midja, ikke sant? Og så er den sånn... Jeg orker ikke å fokusere dere, men dere ser den har sånn blå og røde ruter. Og den er veldig bra, og den her er small, eller 26. Fra Pull&Bear. Jeg elsker forresten Pull&Bear, det er veldig bra der. Den her buksa er fra Pull&Bear, som jeg synes var helt sjukt fet, og da mener jeg sånn, jeg så den, jeg bare sånn, du, bli med meg igjen. Jeg sa til han, jeg var med London, jeg bare sånn, kjepp med buksene her, faktisk fet, og han bare, ja, den var fet. Men jeg var helt sånn, den ser sånn her ut. Så er den sånn, ganske kort, men slakk. Og så ser den sånn ut bak, sånn at på en måte lommer foran og bak. Og den her er i 36. Det er 34-36, ja. 36, og den var litt for stor i livet, men jeg bruker bare en buks. Et sånt belte. Fader, ass, er det mulig. Den er sykt digg, men jeg anbefaler å ta den en størrelse mindre hvis dere kjøper den. Nei, den bare snakket av meg. Jeg ble helt sånn, fader, du blir meg hjem, liksom. Så har vi den siste tingen, tror jeg, som jeg kjøpte på Pull&Bear. Dette var dritfett. Til 15 pund. Og den ser sånn her. Det er liksom en sånn... Det er en snekkebukse som er stripte. Eller ja, noe ish det i hvert fall. Det er veldig vanskelig å vise, men... Det ser i hvert fall sånn buksa ser sånn ut. Greia sånn. Så ser den sånn ut bak. Dere ser den jo på try-on. Men den her er i størrelsen små. Og den passer egentlig perfekt. Den sitter ganske bra i livet i forhold til at det er en snekkebukse. For jeg er vant til at de snekkebuksene er sånn der... Jeg har ikke funnet ut noe som er sånn. Jeg bare... Men den her var... Ja, da kan vi gå over til Brandy Melville. Melville? Brandy Melville. Var det masse sånne her topper. Det er sånn typisk Brandy Melville, er jeg ganske sikker på. Så jeg kjøpte den her, som er sånn stripete og blå, hvit og blå. Den er one size. Jeg tror mesteparten av det på Brandy Melville er one size. Men den er i hvert fall, dere ser, sykt myk.
deilig singlet. Det er ikke helt min stil å gå med, men jeg tenker sånn. Kjøpte jeg en annen sånn singlet, som jeg forresten elsker. Og denne her er også one size. Det er en sånn hvit topp med sånn, det er på en måte kutta ned her. Sånn, det er sånn kutta i kløfta. Så du får sånn, litt sånn tease, ikke sant? Sånn. Hvertfall, hvit, fin. En annen singlet som jeg, dere kommer ikke til å skjønne dritt. Jeg må jo knyte først. Ja, man kan tydeligvis gjøre veldig mye forskjellig med den her. Men den ser sånn ut. Og så er den helt sånn åpen her. Så jeg pleier liksom å knyte de to sånn, så det blir en ganske svær utrinning, men ha en fin bralette under. Men jeg skjønner ikke, nå fant jeg ut at det var et hull her, så nå skal jeg putte den inn i sted da. Ja, ja, i hvert fall, jeg tok den med, og jeg har ikke bedre den enda. Siste tingen på Brandon Melville var faktisk de feteste buksene jeg har sett, som er hvite. Det er noen sinnssykt high-waisted hvite bukser, med sånne kule knapper på. Og så er de bare sånn, jeg vet ikke hva jeg skal kalle det, jeg føler det er sånn seilbåtbukser. Hvis det gir mening, sånn. Her er lappen på, ja. Den her kostet 396 kroner. Det står i hvert fall det på lappen på norsk her. Og størrelsen er one size. Annen måte. Så jeg tok sjansen, jeg prøvde den ikke først. Og den passer veldig bra. Den er kanskje bittelitt stram i ribbeina, men ellers går den bra. Så var vi på noen sånne kule sånne... Vi var på en sånn bakgate borti, ikke Oxford Street, men det var liksom... Jeg husker ikke hva det heter. I hvert fall i nærheten. Og der hadde de sånne... Vintage-butikker på en måte. Ikke vintage, men sånn street-style-butikker. Sånn jævlig fete, sånn... Jeg ble helt sånn... Først da, så var vi innom Lazy Away. Jeg vet ikke helt om det er riktig å si. Lazy Off. Der kjøpte jeg en veldig kul genser, men jeg tror noen av dere kanskje blir sånn... Er du en narkoman? Når du ser den her, men nei. Her er en lang genser med masse fleinsopp på. Det ser jo ikke litt engang. Det er sånn fleinsopp nede ved hele armen. Og så står det everything is different. Med en fleinsopp på der, står det enda bedre. Så det dere som ikke vet hva fleinsopp er, bli sånn. Ikke søk det opp på nettet. Så dere som vet det, I don't do drugs. I assure you, I don't do these drugs. I just bought it because it was fucking awesome. Jeg tror faktisk den kostet 400 et eller annet. 450, ja, noe sånt. Og så, den her er jo ikke åpnet engang. Men vi var innom Drop Dead. De hadde veldig mye fete ting der også. Jeg tok med meg noe fra salgs, noe som var salgsvare, som jeg syntes var kul, men det var ikke liksom det feteste, men jeg syntes det var kul. Og det er en t-skjorte der det står I killed them. Oi, nei, jeg har ikke drept et menneske hvis de tror det. Jeg bare kjøpte fordi det er kul. Nei, men det er i hvert fall en veldig kul t-skjorte som har liksom, jeg vet ikke, jeg syntes t-skjorta var generelt kul. Og så står det bare sånn I killed them. Og så er den fra Drop Dead. Den her kostet, jeg tror den kostet 30. 8 pund med eller noe sånt. Jeg husker ikke helt, men ja. Jeg synes hvertfall den var veldig fet. Jeg har jo vist dere noe. Nei, jeg har på meg en ting også. Men det siste jeg har vist før det jeg har på meg, så var vi innom Supreme. Og jeg var litt sånn... Fordi jeg elsker sånn type klær, men jeg var litt sånn... Åh, skal jeg gidde liksom? Fordi det var tre sørens meg køsystemer for å komme inn i butikken. Det var at man måtte få en billett for å komme inn i butikken, og da tenkte jeg these motherfuckers are high on themselves. I don't want to support them. Når vi kommer inn, så var jeg sånn, oi, her var det veldig lite. Jeg ble egentlig litt skuffet, men så fant jeg en t-skjorte til 200-300 kroner, og den ser sånn her ut. Og så står det, jeg vet da faen hvem det her er, men den var kul, ok? Og det her er vel, jeg vet ikke, helt ærlig, ikke bli sinnet på meg for jeg har kjøpt den, for jeg synes den var kul, men jeg vet ikke hvem det her er. Den var i hvert fall veldig kul. Helt vanlig hvit. Den her er i XL, så den er veldig svær. Men så er det et par shorts som jeg kjøpte på Levi's. Fordi jeg har et par Levi's shorts før, fra før. Som er mine favorittshortser. Som er mine favorittshorts. Der, ja. De er altså så sykt deilige å ha på, så jeg måtte investere i noen nye. Og det her er en helt annen... Nå ser du ikke en dritt. Det er i hvert fall en helt annen type shorts, men... Den er sånn lang. Og den koster vel, nei, 500 kroner, og er i størrelsen 25 rundt livet, liksom. Dette var min London haul. I hope you enjoyed, and if you did, leave a like, subscribe, do all that shit. Ja, takk for at du så på videoen. Vi snakkes i neste. Ha det!